Nå skal det handle om de hvite blodcellene, også kalt leukocyttene. Leukocytter altså hvite blodceller. Hvite blodceller stammer, som de røde, fra den felles hematopoetiske stamcellen I beinmargen. Modning og differensiering av leukocytter normalt underlagt streng kontroll ved at andre celler produserer enten hemmende eller stimulerende faktorer eller signalmolekyler. Fra stamcellen utvikler de seg til enten lymfoid forstadium, dersom den påvirkes med noe som heter interleukin 7, eller myeloid forstadium, dersom den påvirkes med trombopoetin, TPO. Lymfocyttene dannes opprinnelig I benmargen, men senere vil de fleste nye lymfocytter dannes fra allerede eksisterende lymfocytter I lymfatisk vev, derav navnet lymfocytter. Videreutvikling fra myeloid forstadium til disse andre typene styres av en rekke ulike hormoner og interleukiner. Hvite blodceller kan deles inn på forskjellige måter. Vi har lymfocytter, granulocytter og monocytter. Eller vi kan dele de inn etter egenskaper. Fagocytter de hvite blodcellene som kan fagocytere, altså spise opp andre celler, men dette skal vi komme litt tilbake til etter hvert. Det du også kan se på denne illustrasjonen trombocytter, eller blodplater, og erytrocytter. Og det disse typene, lymfocytter, granulocytter, monocytter og trombocytter, som finnes I sirkulasjonen. En ting må nevnes, og det at blodplater regnes ikke som en egen undergruppe av hvite blodceller, for de egentlig bare avsnøringer fra megakarocytter. Megakarocyttene finnes I hovedsak I benmargen. Deres oppgave så vidt vi kjenner til, kun å produsere blodplater som skal flyte rundt I blodet vårt. Du kan se på blodplatene som trafikkpolitiet. De bremser eller koagulerer trafikken, og de kjapt oppe med å sette en veisperring så vi ikke blør ihjel av et lite kutt. En annen ting du kan legge merke til, hvis vi fortsetter å holde blodplatene utenfor, at alle de hvite blodcellene større enn de røde. Nå skal vi se nærmere på hovedtypene av leukocytter, og vi starter med granulocyttene. De kan være basofile, nøytrofile eller eosinofile. Hvis vi fortsetter med politimetaforen, så kan vi si at de nøytrofile granulocyttene tilsvarer politiet I gata. Det de fleste, de utgjør 60-70% av leukocyttene I sirkulasjonen, De må hanskes med klassiske kjenninger som bakterier og sopp, og vanligvis først på stedet. De førstelinjeforsvaret. De kan øke I antall ved fysisk anstrengelse eller dersom man blir redd eller skremt. De kan fagocytere eller spise opp bakterier, omtrent som en enveisbillett I fengsel. De basofile granulocyttene har mørkeblå korn I cytoplasma og utgjør 0,2-0,4% av leukocyttene. De narkotikapolitiet. De hanskes med fremmede stoffer som ikke bra for oss, allergier og antigener, og de frigir histamin og heparin. Eosinofile granulocytter kan være grensevakter, for de finnes det flest av I grenseområder fra kroppens yttre til kroppens indre. De sjeldne I blodet, utgjør ca. 2,3%, men de mange I slimhinner, I luftrøret, spiserøret og urinrøret. De tar seg av parasitter som for store til å bli fagocytert, og de viktige I allergiske reaksjoner, for eksempel pollenallergi. Granulocyttene og monocyttene produseres I benmargen gjennom hele livet. Granulocytter modnes ferdig I benmargen, mens monocytter fortsetter modningen etter noen dager I sirkulasjonen. Da slår de seg ned I vevet og vokser til makrofager. Monocytter og makrofager kroppens renovatører og etterforskere. De fjerner både rester av døde celler, og de angriper og fagocyterer mikroorganismer. Men enda kulere, de samler på rester av patogener som de viser frem til T-celler, omtrent som et mugshot, slik at T-cellene kan gjenkjenne og drepe de. Lymfocyttene, de utgjør en stor del av cellene I blodet, 20-45%. De kan deles inn I B- og T-celler. De ser like ut mikroskopisk, men har ulike overflatemarkører. I tillegg har vi også noe som heter natural killer cells. Lymfocyttene altså da the big guns I immunforsvaret vårt. Selv om de utgjør en stor del av blodet, befinner de fleste seg likevel utenfor blodbanen, I spesialisert lymfatisk vev, som lymfeknuter, milt, tonsiller og I deler av tarmen. De reagerer på mikroorganismer, og de viktige I forsvaret mot virus og kreft. B-celler lager og slipper ut antistoffer og aktiverer T-celler.
T-celler har flere oppgaver. Hjelper T-celler kan aktivere og regulere T- og B-celler. Cytotoksiske T-celler angriper virusinfiserte celler og kreftceller. T-celler har også ansvar for å returnere immunsystemet til normalberedskap etter en infeksjon for å forhindre autoimmunitet. Det et komplekst system med leukocytter som operativt døgnet rundt for å forsvare oss. Det kan du tenke litt på neste gang du blir forkjølet.